Nå var vi klar til å gå til Jæren. God dag, Mons. God dag. Det er ordføreren i år. Ser du hvem det er? Det er julenissen i Reigersund. Ja, det er det. Det er det. Har du lyst til å komme til julebyen til åpningen? Ja, jeg er veldig lyst. Ja, det hadde vi satt stor pris på. Jeg er veldig lyst til å komme. Det er jo en ære å være invitert av ordføreren i Reigersund til julebyen. Det var kjekt. Det skal jeg gjøre. Det var en ære å få lov og glede å få lov til å invitere deg. Ja, så det skal jeg gjøre. Det var godt. Jeg gleder meg allerede. Det er godt. Nå er du hjertelig velkommen. Tusen takk. 5.12. klokka 4 er det åpning. Ja, og da er jeg i Reigersund. Det er godt. God dag, Einar. God dag, god dag. Ser du hvem det er som kommer? Ja. Ser du hvem det er? Jeg hører på lyden, men ellers er nissen. Det er bare meg. Ja, det er nissen. Jeg ser det. Jeg har lyst til å invitere deg til julebyen til åpningen. Ja. Vær så god. Takk og takk, nissen. Jeg håper det kan passe at du vil komme. Ja. God Egersunder, du er hjertelig velkommen. Det passer godt å ha kake. Jeg tar noe bak der, og jeg må ha noe til deg. Og så der kommer det Egersunder til. Ja. Hallo, Brik. Så godt å se deg.